Nå er det nytt år, og det er en god grunn til å starte på med treninga. I dag skal vi vise dere en kort og hard økt på romaskin. 4 ganger 4 minutter, med 1 minutt pause mellom hver intervall. Dere kan gjerne varme opp 10 minutter før intervallene begynner. Still inn 4 ganger 4 minutter på romaskina med 1 minutt pause mellom hver intervall. Det er viktig å tenke på at intervallene skal være så jevne som mulig, men gjerne prøve å øke litt for hver eneste intervall. Er det bare å begynne da? Ja. En ny økt som er veldig bra å kjøre, det er sirkeltrening med bare kroppsvekt, som du kan gjøre både på treningssenter, inne hjemme på stua eller ute. Vi kommer til å holde på 45 sekunder på hver øvelse, også 15 sekunder pause, gjerne 3-4 runder. Første øvelsen er push-ups, enten på knær eller på tær. Andre øvelsen er hopp, enten på kasse, og hvis ikke du har kasse, så kan du ta spensthopp. Så er det sykkel-sit-ups, seteløft. Så er det utfall, enten bare med kroppsvekt eller en manual i hver hånd. Rygghev. Så er det burpees. Og siste øvelsen er en form for mageøvelse. Antall repetisjoner og tempo, det styrer man selv ut fra eget nivå. God økt, og lykke til!